Da vi kom så var det var så å si ingen mest arbeidsplasser for folk i Ølen. Drømmen hans var å tenke om han kunne få til verkstedet, eller sånn at det kunne være 40 arbeidsplasser. Det var liksom det, synes han da. Var det nå blitt noe? Han ser nå sliten ut, ser jeg. Han hadde det travelt. Far vår, når han drev, så begynte jo han å interessere seg for mekaniske ting, og begynte med rigga til gamle sandbåter da, med grabb og hydraulikk var jo en ny ting da. Kjøpte på gamle busser for Fana og Milde som man demonterte motorene av, og hydraulikkpumper og vinsjer og sånne ting. Kom jo med som det første verkstedet, tror jeg, i verden, og monterte en gravemaskin på en sandbåt. Det ser du over hele verden etter hvert. Så det har vært kreative gjeng vi har fått lov å vokse opp i lag med. Det er et eventyr, vet du, men han har jo ikke gjort det alene. Han har jo vært flinke unger. Flinke unger, og han har hatt flinke folk med seg som har hjulpet til. Han har jo ikke klart dette her alene. Pappa begynte her i 1963 med en liten kai, og da bygde han samtidig bolighus og flyttet vi fra Sandeia her til. Og da var jeg 3 år. Nora Felstermann, han er født i 52, så han var nok 11 år, og så kom det Gunnlaug til etter hvert som 6. unge i familien. Det er litt rart å tenke på at det valget som foreldrene mine tok for 60 år siden, det vil si, det var vel far min sitt valg, for jeg tror mor måtte bare følge tålmodig med. Men at det valget om å flytte til Ølensvåg og begynne med et mini-skipsverft på 60 år har utviklet seg til det som vi kjenner som Westcon i dag, da. Han begynte jo å legge inn folk litt til litt. Drømmen hans var å tenke om han kunne få til, sånn at det kunne være 40 arbeidsplasser. Og så hadde Gunnlaug hørt at han hadde sagt at han hadde jo var det 80 unger. Og så lurte hun på dette her, hvordan dette her kunne ha seg at faen kunne 80 unger. Ja, men så var det at det var ungene til arbeidsfolkens. Han hadde ansvar for dem også. At de fikk mat og klær, naturligvis. Og så skitnet de seg så kolossalt ut, vet du. Og det var så mye unger som kom for her foregikk. Men de fikk jo ikke lov å gå ned her, men de lurte seg jo gjerne til. Men det var kjekt for dem å se på båtene og fylle jo med. På 70-tallet så kom jo Noralf inn som førstemann. Han hadde studert på distriktshøgskolen i Stavanger og var leder da. Da endret vi navn til Øleskipsindustri, og da gikk det litt mer over i ombygging av fiskefartøyer. Det ble jeg husker Arne var den som konstruerte den første traversen for å montere gravemaskin i hele verden. Det er jo blitt en ubetinget suksess, det ser du over hele verden nå. Så det var en kreativ gjeng. På slutten av 80-tallet så var det vanskelige tider. Vi fikk finanskrisen, og en del bedrifter gikk inn, og vi overtok familien vår da, Westcon, som vi ble eneeier. Vi tenkte oss nøye om vi skulle drive dette her verftet videre, for vi så at det måtte investeres betydelige midler for å henge med i tiden. Og etter 1,5 år med leieavtale så overtok vi anlegget og verftet fra banken. Når de la den første fortøyningen over den ene pålåten, så hadde de nettopp asfaltert rundt, og det røyk av asfalten, og så la de stroppo ned. Det var starten på riggvirksomheten her i Ølen. Men da var det den påsken så kom vel den riggen
i slutten av april, tror jeg. Ja. Og det var akkurat, jeg husker jeg var russ, og da tok gamlingen meg i skinnet når det var, tror det var på 17. mai, og sa nå var det nok russefeiring, så var det til å jobbe 12 timer skift her på og så var det jo sånn. Så jeg tror mye av det som var her, det er jo at du her fikk lov å være med og ta i fære med oppgaver som var såpass utfordrende at du fikk lyst til å være her. Så lenge du var helt åpen med det, at du ikke prøvde å gjøre inntrykk av at du kunne noe mer enn du kunne, så var du hjelpsom og grei. Så har vi alltid hatt steike gode fagfolk her. At masse folk som kan masse. Og da var det jo egentlig på en måte takknemlige oppgaver å snakke med kunden da, for det var jo egentlig de andre flinke fagfolk hadde jo gjort jobben bra. Så da fikk du ikke kjeft i hvert fall. Nei, hvis vi ser litt enkelt på det, så er det vi holder på med å reparere og bygge båter. Og båter i verden har det alltid vært, for gått fra robåter til seilbåter til dampbåter til dieselbåter, og nå har vi begynt med å montere batterier i båter. Nye energiformer vil vi etter hvert komme. Men fellesnevneren er at det er alltid båter, for menneskene de lever jo mye av det som skjer på havene. Så hvis vi gjør en god jobb, så vil vi ha en god fremtid. På bygda så har en jo ikke alltid tilgang på all den arbeidskraften som en kunne ønske der og da. Og da handler det jo om å gi folk en sjanse. De som kanskje ikke hadde den rette bakgrunnen og rette fagbrevet, hadde ønske og vilje til å stå på og lære seg. De fikk en sjanse, og det er blitt utrolig masse flinke folk ut av det opp gjennom året. Nei, vi har jo investert veldig mye penger i dette verftsanlegget. Vi har nå passert milliarden etter hvert. Mye har gått på sjøen og undervannsarbeid, og mye ligger i bakken, og mye ser dere igjen i forbindelse med kraner og dokker og bygninger. Men et verft er ikke mye verdt uten dyktige medarbeidere. Og den viktigste ressursen vi har, det er veldig flinke folk som er samlet her i kveld på denne jubileet. Så har vi invitert masse pensjonister og folk som har jobbet her før. Jeg vil benytte anledningen til å ta hatten av for den innsatsen som de har gjort. Det er de som har bygd firmaet og selskapet. Og jeg er veldig kjekt at jeg har fått være med og jobbe i lag med dem, alle sammen.